Omega 1-0 i en vanskelig bortkamp mot Amazon. Hva synes du selv? Jeg veldig fornøyd med å vinne, og da det litt sånn samme hvordan det ser ut. Men det var jo ikke fint spill, og vi fikk liksom kriget oss til det. Så det må vi bare ta med oss. Ja, hva synes du om Amazon som lag, det med 4 meter? Ja, men de ligger jo veldig bra defensivt. 4-5-1, kompakte, vanskelig å spille gjennom. Så da blir det mye lengre valg da, og da mye duellspill. Ja, sikkert litt sånn som det som forventer da, og sikkert litt etter dems plan. Så. Isabel skårer 75. minutt, 15 minutter med nervepirrene der. Hvordan har du det på benken? Nei, ja, det er bare deilig at det går veien, men det er jo, jeg synes egentlig det er nervepirrene i 90, ja. Slitsom. To seire på to kamper, hva synes du han sier om det? Ja, det er bra. Ja. Når denne Bjørn er hjemme neste kamp? Ja, det blir hardt. Kanskje vi får 9 da. Vi Takk skal du ha.